Jeg heter Jon, og er ambulanselærling her på Hitra. En typisk arbeidsdag til oss. Starter med dagsjekk og bil. Kom og bli med, skal du få se. Et eksempel på en dagsjekk. Da sørger vi for at vi har med alle essensielle medikamenter som en pasient kan ha behov for. Da har jeg fått et oppdrag, og et typisk oppdrag til oss kan se sånn ut. Vi trykker rykke ut, og da får vi til å se hva pasientens problem er, hvor den befinner seg, og hva pasienten heter. Jeg heter for Malin. Jeg er førsteårslærling på flyambulansen, og det første året det går mest ut på å være observatør og være tredje mann. Og etter hvert så får man flere og flere arbeidsoppgaver da, og får bli med mer i pasientbehandlinger og gjøre flere ting da. Jeg gikk helse og oppvekst på Fosen videregående skole, og så gikk jeg ambulansefag på Lukas videregående skole. Når man er ferdig som førsteårslærling, så går man opp til en sertifisering til å bli andre mann. Og da er man den andre personen på bilen, og da er det bare dere to. Det er en veldig artig jobb, og ingen dager er likens. Og så er det veldig mye utfordrende ting, og man får utfordre seg selv litt også. Man får møte veldig mye folk, og spesielt i mange forskjellige livssituasjoner. Og ja, mye interessant man kan komme til da. Dette er da arbeidsplassen min, og her har jeg alt av utstyr jeg trenger, og ja, som regel så får man tak i alt når man bare sitter her. Og det der er da det viktigste vi har, og det er en kårpuls da, og der tar vi alle målingene vi trenger. Inni den så hjertestarteren da. Sats på ambulansefag!